Det kaster ingen skygge, og det har ingen farge, og likevel er det så synlig. Det er sånn man beskriver kontrast. Kontrast har ingen farge, kontrast har kaster ingen skygge. Altså, det er det et billed i en billedflate da, som på en måte ikke er objektet, og heller ikke er farven. Og derfor, altså, med andre ord, kontrasten kommer selvfølgelig av lys, eller hvor mye lys du setter inn. Og det er kanskje ikke en gang det en gang. Kontrasten er vanskelig å beskrive, men det er hele grunnelementet for å lage et bilde. Så, men det ble fint. Jeg tror det kanskje litt den veien jeg går i det jeg gjør, at jeg her er både mye mer sånn stringent i det jeg gjør, og mye mer poetisk. Hvis jeg kan si det, det er mye at jeg tillater meg selv mye mer å se på formen, enn det jeg gjorde for veldig lenge, hvordan ting fungerer. Her har jeg jo gjort det at jeg faktisk har lagd i hvert fall et par veldig tunge objekter. Og det å nærme seg det, når du gikk på akademiet på 90-tallet, hvor det objektløse var den eneste veien, på en måte, det er kjempeinteressant. Altså, det er kjempeinteressant å si at jeg tar for meg et objekt, jeg tar veldig mye tyngde, det skal være fysisk tungt og digert, og i tillegg til det så ønsker jeg at jeg skal kunne definere det som et bra verk. Det er kjempevanskelig. Tror jeg er kanskje vanskeligere for min generasjon, fordi at det var veldig lite orientert mot det, da, mot et verk, og det er man jo ennå. Så på en måte det å klare å lage noe som er så stort, så tungt, og definere det som det, uten at det får dette her verket med store V, uten at du tror du liksom har, som alt det her inne handler om da, himmel, bjerg eller fødsel, og det, altså alt er sånn veldig voldsomt, ikke sant? Altså det er ikke det jeg ønsker å lage samtidig, hvordan nærmer man det, hvordan klarer å fange det, hvordan klarer å fange et diskurs om det i et verk da. Det synes jeg er, det har vært superinteressant. Jeg ville invitere Jenny, og jeg synes at det tingene er kjempeinteressante, og det minner meg om det jeg ikke, på en måte som jeg var interessert i når jeg var yngre, veldig opptatt av selv, men en retning jeg kanskje ikke gikk i selv, men som alltid har fascinert meg. Jeg har valgt å gjøre det til tre separate performancer som henger sammen da. Fordi jeg jobbet en del med en tekst av Aeschylus, Orestien, en gammelt gresk drama, som er en trilogi. Så da fant jeg ut at jeg ville gjøre en trilogi som et performanceverk. Så det blir tre uavhengige deler, men de baserer seg alle på den samme teksten og på et byggverk som jeg holder på å lage nå, som skal forandre seg da, underveis. Så nå konstruerer jeg da en skulptur som kommuniserer på en måte med monumentet til Vigeland da. Så er det like mye en slags, den er i opposisjon samtidig som den er en slags sånn hyllest til prosjektet til Vigeland, som jeg ser på som et sånt stormannsgalskapsprosjekt. Og jeg synes jo som meg stormannsgale prosjekter er veldig interessante, og det er liksom både litt komiske og litt beundringsverdige, og litt sånn, hva skal man si, de er litt sånn ambivalente for meg da. Men jeg har liksom sansen for de liksom gærne kunstnerne som bare lager en park, eller altså, ja, hun tar den liksom helt den veien, helt ut. Lotte har laget også veldig sånn monumentale verk som hun viser her, som er litt interessant å se på i forhold til det monumentale hos Vigeland. Og mine arbeider her også handler jo mye om det, å kontrastere og bygge en slags verden, kan man si, som så på en måte understreker det der absurde i det der monumentale da, hos Vigeland, og den symmetrien og den galskapen som finnes i både dette bygget og i liksom hans livsprosjekt. Så jeg føler at vi har et eller annet som, vi har en slags, et slags samspill der da, jeg og Lotte og Gustav. Men det var egentlig mitt første spørsmål, egentlig. Hvordan det har vært å jobbe her på Vigeland? Har du fått et nytt forhold til Vigeland? Nei, det vil jeg ikke si. Men jeg har fått et nytt forhold til huset her, altså. For det er jo helt fantastisk. Det er jo ubeskrivelig, altså, å være her.
rommene her, og arkitekturen her, og borgården, og ja, dette her å gå opp i hans leilighet, og jeg kan si, undersøke bøkene hans. En verdifull sak for hvem som helst, det å gå opp og se på biblioteket i Vigeland, mye artig å finne deg. Og, men det du må gjøre noe i forhold til de, du må jo ta noen standpunkt da, i forhold til farvene, i forhold til lyset, og i forhold til, for meg så har det kanskje vært tyngden på Vigeland. Altså at han er så bokstavlig talt tung. Altså det er så tungt. Store skulpturer er så veldig tungt. Ja.